Storkon do! Hia! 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 Rikard, spurven som vokste opp med storker, er tilbake! Ja! Hallo, pappa! Skjer det? Og han er klar for nye eventyr! Bare se på dette stedet! Vakkert! Den vakre sammen må vente på dere! Er du klar for et eventyr? Ja, hvis du kan holde følge, så. Det er det kuleste jeg noen gang har gjort! Vi gjør det igjen!